Det er ganske vanskelig å organisere en fest når man ikke vet hva det er for. Og passer seg, kake. Hva om det er jubileum for en tragedie? En svart kake? Bare hold det så vagt som mulig, som dette. Sjekk, i dag er dagen. Skal jeg tegne smilefjes på kortet eller ikke? Begge deler. Hold det nøytralt. Bra valg, beige, fargenes onsdag. Som visuell heismusikk, så uforpliktende det kan bli. Ok, nå er jeg mamma som kommer inn. Prøv å se så tørr ut som mulig. Jeg føler ingenting. Det er perfekt. Hun kommer! Gjør det klart å synge alt mulig sangen. I dag er skikkelig viktig, det sjekker ofte det er riktig. Du trodde vi hadde glemt det, i dag er allting om deg. Det er en sånn viktig dag, det er en sånn viktig dag. Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen. Gratulerer kjære Nicole. Bare den ikke er lei. Stor dag for deg, er jo viktig for oss, jo hei. En trist og alvorlig dag, med mindre du vil rope hurra. Vi vet at det ikke er smart, en julesang er det helt klart. Ideen er brukt opp snart, si oss hva som er galt. Med dypeste følelser ved denne betydningsfulle anledningen. Glatt. Vi har bakt kake til deg. Seriøst? Pappa, hun stirret rett på deg. Det er du som har glemt noe. Hva er det? Ok, la meg tenke. Hva er det som skjer? Jeg tror han bruker hjernen sin. Dette er farlig. Han bruker mye mer enn sin normale grense. Nei, Darwin! Han må gjøre det! Jeg har det. Hva er det? Vi spør om et hint!